Hi, bro. How's it going, YouTube channel? Yeah, how's it going? I just think we're going and see what it is. Og så heter Smyra, det fordi at jeg hadde politisk over norsk. Det fordi mammaen min fra Portugal, og pappaen min fra Norge. Så nå skal jeg telle dem helt. Ja, er du klar? Ja, jeg er klar. Så jeg var klart av mammaen min. Når mammaen min... Noen må man flytte opp i Norge. Hva snakker du om? Jeg snakker med livet mitt. Og så... Jeg vil holde her, jeg vil holde. Ja. Ikke trykk. Så... Ja, da lærte jeg del med til å gjøre det. Ja. Jeg skulle si da at... men jeg skulle si bare at, Nei, jeg vet hva til... Klart? Jeg har ikke pensa! Åja, da er det åja! Ja, Linnea, jeg trodde hun hadde vært på falsen, men det hadde ikke vært for det var ikke snakket om min mamma. Men det jeg skulle si, altså, Linnea, nå slutter du ikke å snakke, så la oss oppleve den. Det jeg skulle si var at når mamma var 17 år da, når mamma var 17 år, så gammel var da hun ble funnet fra en kjære. 17 år, eller 15. Ja, ikke bare noe var 19 eller 18. Når mamma var 18, ikke. Når mamma var 18, da fikk hun sin første unge med noen, jeg vet ikke hva han hette. Da fikk hun... Det var Sara. Ja, men faren til Sara. Ja, det var Sara. Heter faren til Sara. Olav. Olav. Da fikk jeg en unge som heter Sara, hun er min store søster. Han søster. Hæ? Hun søster, hun kan være. Hun er halvt søster. Ja. Ja, halvt. Hun er halvt søster, eller halvt store søster min. Men når pappa er noe over 18 år, derfor kan han ha en unge som heter Jonas, han har halvbroen min.
de to mammaen min, som fikk Sara og pappaen min, som var på Jonas, de var ikke sammen da. Men litt etter det, da slo mamma opp med en, ja, Olav, og så tok hun med seg Sara, og så møtte hun pappa når hun var 23. Ja, hun sa det til meg. Og så da ble hun sammen med pappa, så fikk, så ble mamma gravid med en, med, det er ikke heller her. De fikk ikke mamma. Nei, de fikk Kristine, som er søsteren min, store søsteren min. Men det var litt feil med henne. Det var den ting som... Kan du si det ordet? Hva er det galt? Nei, det er... Diagnose, ja. Hun hadde det, men ikke en sykdom. Diagnose, det er nesten det samme. Så hun var liksom ikke sånn, skal du drive meg? Det er en plass hun får sånn, ja. Men det var sånn, hun er ikke normal som oss. Men da. Ja, og så, da fikk hun, og så, hun kommer da, Kristina, mot ude. Så, fem. Hun var fem, det er litt sånn. Ja, når Kristina var fem, da ble hun her forresten før. Ja. Og så, et år senere, cirka. Ja. Nei, så er det 17 måneder. Det er 17 måneder. Oi. Det er 17 måneder mindre enn meg. 16 måneder mindre enn meg. Ja, yngre. Men jeg bare gjorde det ikke igjen. Jo, men jeg skulle ta den her opp. Ja, det er din for at jeg har den så langt ned der. Yes, men la meg fortsette. Da ble denne vakre unge jenta født. Det er nemlig meg. Ja, men når jeg og jeg ble født, da bodde vi i Oslo. Men ikke sin fond. Ja, men... Den sørligste byen i Norge. Nei, det er Kjølanda. Hæ? Det er Kjølanda. Ja, Kristiansand er Sørlanda. Nei. Og etter det... Mamma! Og etter det flyttet vi helt nord. Det var litt nord til byen. I Norge, nordligste byen i Norge. Jeg tenker at de har kamera igjen. Jeg sier hvor det er nå. Ja, ok. Kjeda! Var det nordligste byen? Jeg er vel oppe i Bæsø. Særlig. Ja, det var det jeg hadde sykt. Det her fungerer litt om sånne. Det her er veldig mye familie. Det handler om familie. Å, barn. Å, den er dum. Å, Bella. Hadde. Husk for tid. Er det ikke? Og av det. Synes jeg det. Hadde med. Og så lenge jeg gir meg henne. Og så må du huske at vi elsker hverandre. Hva er det der oppe? Gjør det! At vi elsker hverandre, da mener jeg meg og Bjørn Fransen. Ja, men du har den da. Slutt å deprimere meg. Vel, ha det! Hvis du liker å prate ned, passe alt det der. Og så kan du sjekke søsteren min sin YouTube-kanal. Den som du liker. Vel. Ha det!